Morten, hvor mange år har det blitt med kjærkokke for deg? Det blir 11 år nå, tror jeg. 8 år på landslaget. Så det begynner å bli en stund. Hvordan kom du i kontakt med dette miljøet? Det var en som drev med kjærkokke fra før, som kom og spurte meg på sykehuset når jeg lå der. Og spurte meg om jeg var interessert. Og da var jeg litt nørnet til å begynne med, men jeg ble noe med. Og da ble jeg egentlig bitt av basilen med en gang. På sykehus, hva han hadde skjedd med deg? Brakk ryggen på snowboard. Skulle ta en baklengs salto. Hadde gjort det mange ganger før, men der og da så kom jeg rundt. Så jeg landet på ryggen, og der knakk den. Og nervene ble skadet med det samme. Og da ble jeg lammet fra livet av det. Jeg skjønner jo da at du har drivet på med noen annen idrett, men siden du nevner snowboard, men har du hatt noe annet idrettsliv før skaden din? Det var stort sett snowboard det gikk i. Det drev jeg med hver helg, og ja, så fort jeg fikk mulighet til å komme på bakken, så gjorde jeg det. Og før det så var det jo fotball, som de fleste andre tenåringer. Men det sluttet jeg med i 15-årsalderen, tror jeg. Hva er det som er så fascinerende og givende med den sporten du driver nå? Du føler at du aldri blir helt utlært. Det er såpass teknisk at du har alltid noe å lære. Og det er det som på en måte driver meg videre, og har hele tiden mulighet til å utvikle seg videre. Og det er kjempeartig. For å bli en god kjærkokkespiller, hva er de beste forutsetningene han skal ha da? Man bør ha magemusklene og ryggmusklene. Bortsett fra det så kan du egentlig ha hvilken som helst skade, amputert eller at du er lammet. Man trenger egentlig ikke noe mer enn det. Altså. Vilje til å stå på, og litt talent til bunn hjelper selvfølgelig, men man kommer langt med innsats. Din største opplevelse på kjærkokkebanen, hva har det vært? Det var å være med i Torino OL. Det var veldig stort. Da hadde jeg ikke vært med på noe så stort før. Og det blir jo noe helt annet enn å spille i VM blant annet, og mindre mesterskap. Det er en helt egen ramme rundt det som gjør at det blir noe unikt. Og det er noe som er verdt å hige etter. Helt klart. Man skjønner ikke før man har vært der selv. Hva er din posisjon på banen? Senter. Mange mål? Som passer. Prøver å være mer målkått, men det svinger litt opp og ned. Bare ønsker jeg lykke til Vancouver, og hvis du blir tatt ut, for det er vel ingen som vet ennå. Lykke til, og lykke til videre med idrettskarrieren og livet ditt. Takk.